Over 1,2 millioner nordmenn over 18 år har opprettet profil på appen TikTok. Totalt har det sosiale medier over 1 milliard aktive brukere på verdensbasis. Men hva vet vi egentlig om TikTok, og hva slags informasjon gir vi fra oss når man laster ned for eksempel dette sosiale medier, eller andre da, apper på mobilen det vi snakker om nå. Trine Smevold, jurist fra Datatilsynet, god morgen til deg, og velkommen også til Hans-Petter Nygaard Hansen, kommunikasjonsekspert, innom her og snakke om disse tingene titt og ofte, vil jeg si. Men Trine, først, aller først, for de som nå ikke har helt oversikt, TikTok, hva er det egentlig? TikTok er et sosialt medium, som du nevnte. Det er en videodelingstjeneste i utgangspunktet, som eies av et selskap som heter ByteDance, som et kinesisk selskap. Som du også nevnte, så er det en av verdens mest populære apper, hvor man da, det er egentlig for underholdning, det er korte videoer, og det er veldig avhengighetsskapende, fordi det har en algoritme som finner ut av hva du liker, og det gjør at man blir sittende og scroller. Ja. Ja. Så det er det mange som kjenner til. En sitter og scroller. Hva skjer når en laster ned den appen og gir da TikTok innpass på mobilen din? Hva er det den gir eierne og eventuelt andre tilgang til? Det kommer litt an på hva du velger selv. Man kan jo gjøre innstillinger, eller velge om man vil for eksempel dele mikrofon, kamera, kontakter og så videre. Og så hvis du bare vil se på TikTok og ikke legge ut videoer selv, så kan man jo skru av disse tingene. Men hvis du vil legge ut videoer selv, så må man jo nødvendigvis gi tilgang til kamera, mikrofon og så videre. Og da får du jo ganske mye innsikt i deg og din person. Og så har du jo også, de analyserer også hvordan du ser på videoene og interagerer med innholdet du ser på. For eksempel hvor lenge du ser på en video, hvor mange ganger du ser den opp igjen, og så videre. Og så er det her det kommer inn da, hvor går den infoen og hva skjer med den videre? Hans-Petter, du snakker i store ord når du snakker om TikTok. Altså, du mener at denne bør forbys. Ja. Hvorfor? Hva er det som skjer med den infoen videre, mener du? Ja, mener, altså det er jo det som er det store spørsmålet. Vi vet jo en del. Vi vet at informasjonen om europeiske borgere, Norge inkludert, blir sendt ut av EU som i utgangspunktet, eller ikke utgangspunktet, som bryter av med EUs personvernregler. Vi vet at en del data om blant annet amerikanske borgere har havnet på kinesiske hender. Vi vet at serverne sitter i Singapore og diverse andre steder. Og vi vet at appen i seg selv samler inn hinsides mye informasjon, basert da på verdens mest avhengighetsskapende algoritme. Og vi vet at den også da deler all den informasjonen med vanvittig mange andre tredjeparter, som vi da ikke vet hvem er. Og så vet vi at Kina er en ganske så maktkåt nasjon, som står bak stadig flere statssponsa cyberangrep, og som har sikkert store ambisjoner om å ta mer og mer makt, så dette er jo et maktspill. Men hvorfor skal en norsk 15-åring, eller jeg, eller bry oss om noe litt grann informasjon fra mobilen? Ja, litt grann informasjon, det er jo en underdrivelse i seg selv. Da. Men en ting er jo for eksempel at veldig mange, bortimot 90% hvis ikke enda flere, av stort sett alle cyberangrep nå i dag, starter gjerne da med en e-postadresse, sender en e-post med kanskje et vedlegg, eller en URL som du da klikker på. Og selv om barnet ditt kanskje da på 10 år for alt jeg vet, eller enda yngre, det er jo 13 års aldersgrense, men vi vet at det er veldig mange unge mennesker som bruker det også, som da sitter på samme nettverk som mamma og pappa, så vil jo den informasjonen kanskje da spre seg i den grad man da har installert appen og latt for eksempel da kontaktinformasjon også da bli lastet ned. Og da kan jo hensikten være god i utgangspunktet, at dette er en app som bare er ment til å underholde, og som er avhengighetsskapende, og som kanskje får deg til å tro på ting du ikke burde tro på, etc. Men som også samler inn biometriske data, som også kan bli brukt til å lage deepfakes, eller ta kopi av din syntetiske stemme for å utgi seg for å være noen andre enn deg selv. Og når det her er da så mange spørsmål som er både sikre og usikre, og vi vet at Kina ikke er en sikkerhetsalliert partner,
så skjønner jeg ikke hvorfor vi skal bruke så mye tid på å finne argumenter for hvorfor vi skal bruke det, utover at kidsa selv som bruker det, sier at de er avhengige av det. Og vi har ikke en situasjon nå i dag hvor barn har for lite å gjøre, hvor de sitter og kjeder seg. Tvert imot, og det mangler heller ikke på andre alternativer. Og hadde det her vært en hadde vært et godteri, eller en matvare, eller en drikke, og så videre, og det var så mange farer vi visste om og ikke visste om, så hadde Mattilsynet satt foten ned for siden og sagt, dette ikke lov for å bruke. Kina benekter jo at de bruker dette til etterretning, Trine, og TikTok benekter dette her. Du bekymret? Altså, har man bevis på at dette blir brukt til disse tingene? Ikke, altså man har jo noen sånne små dripp her og der, hvor det en eller annen ansatt i ByteDance eller TikTok som sier at ja, vi får alle dataene hit. Men de selv har ikke gått ut offisielt og sagt dette her, og vi vet jo heller egentlig ikke. Og ville de ha gjort det da? Hva sa du? De ville jo ikke gjort det. De ville jo ikke gjort det, nei. Men det stikker som etterretning, spionasje, utpressing, aksjebedrageri, opinionspåvirkning, valgpåvirkning, du var inne på det, ikke sant? Altså, og Kina, Kina satte jo opp en ny sikkerhetslov for noen år tilbake, hvor de da pålegger alle kinesiske selskaper og alle kinesiske borgere, internasjonalt så vel som nasjonalt, å være spioner, altså opptre som spioner og gi fra seg all informasjon hvis de blir bedt om det. Har ByteDance gjort det? Nei, sier de selv. Kan vi stole på det? Selvfølgelig kan vi ikke det. Hans-Petter sier at denne appen må forbys for alle. Hva mener dere i datatilsynet? Vi har jo snakket om regjeringsmedlemmer selvfølgelig, folk i regjeringsapparat generelt. Vi er ikke klare for å komme med en anbefaling om et generelt forbud mot appen akkurat nå. Og det er jo sånn, for Europas del så er det jo det irske datatilsynet som ansvarlig for å håndheve GDPR, det personvernforordningen, overfor TikTok, siden de har en sånn hovedetablering i Irland. Og de holder nå på med å undersøke om appen sender data til Kina, og hvis ja, hvilke data da. Så vi må vente til vi får en avgjørelse fra det irske tilsynet for å se hvor de da sannsynligvis har fått tak i ganske mye informasjon og kan gjøre en vurdering basert på informasjonen. Ja. Så får vi ta det derfra, tenker jeg. Men du, altså, Facebook og Twitter er jo blokkert i Russland. Er det ikke samme greie? Altså, og noen vil blokkere TikTok. Er det ikke samme greiene, bare vi sitter her og de sitter der? Det handler jo om kontroll, sant? Ja. Og det handler om makt. Og vi har jo det oppstandelse når de sperrer Facebook, altså når vi hører om at de sperrer Facebook. Ja, eller at, ja, ikke sant? At de blokkerer deg for at du har kanskje lagt ut en brystvorte, for den saks skyld. Så vi ser jo det gang på gang, at vi blokkerer, og da er det jo ramaskrik, og da blokkerer man jo for så vidt en tjeneste, et sosialt nettverk fra en kommersiell aktør i Amerika gjerne da, hvor vi for så vidt også da har en sikkerhetsallianse med. Her er det jo et helt annet scenario, og selv i Kina så er jo ikke TikTok lovlig. Det er jo en annen utgave av TikTok som er mer karakter- og kunnskapsbyggende. Ja, nemlig. Ok, vi må gå på en ting som du har, som jeg har lovt seerne, at vi skal gå inn, men jeg skjønner det ganske komplisert, men altså gå inn på innstillingen og vise hvordan du kan gjøre TikTok tryggere, ja, Hans-Petter. Ikke sant? Ikke trygg, men tryggere. Ja, ok. Og vi har ikke tid til å gå gjennom absolutt alt av innstillinger. Og det er jo i seg selv, synes jeg, en liten norsk, men jeg begynner i hvert fall med hovedinnstillingene på mobilen min, også i dette tilfellet da en iPhone, hvor jeg går da inn på TikTok-appen, og her har jeg da skrudd av egentlig alt med unntak av at jeg kan få lov til å bruke TikTok om jeg da ikke er på et wifi-nettverk, men da på 4G eller 5G. Og det her er jo med på å gjøre tjenesten litt kjedeligere. Kontakter er jo en ting, men jeg gir ikke da TikTok anledning til å få oversikt eller tilgang til bildene mine. Jeg gir ikke tilgang til mikrofonen, ei heller til kamera, altså kan jeg da ikke laste opp en dritt. Ja, så nå begynner det å bli rimelig kjedelig med TikTok. Ja, så dette er jo kjedelig. Og hvis jeg da går inn på TikTok-appen som sånn, så har du da liksom i bånd her nede på profil, så har du da her oppe høyt øverst til høyre, denne hamburgermenyen, de tre strekene. Her ligger det da innstillinger og personvern. På kontoen oversikten her nå, så har jeg lagt inn forholdsvis lite informasjon. I tillegg så har jeg da ikke delt en e-postadresse. Og når du ikke deler e-postadressen, så får du heller ikke synkronisert da på
personvernet her, så får jeg heller ikke da synkronisert kontaktene mine til andre som potensielt da har TikTok, som jeg da ikke har lagt til som venner, og så videre. Ok, så det kan du kanskje, ja. Ja, og det jo mange som har lyst til. Ja. Men da må jeg også da tillate TikTok å få tilgang til kontaktbasen min, som da antageligvis også da inneholder informasjonen til mamma og pappa, og så videre, ikke sant? Og da du i gang igjen, for da har du plutselig begynt å dele informasjonen til dine foreldre. Så har du da inne på sikkerhet her, så har de slått på og laget en funksjon, for det ble de ganske kraftig kritisert for tidligere, sånn totrinsverifisering, altså tofaktorautentisering. Men den er bare et engangstilfelle, det er en engangskode ved ett tilfelle, så det er også en ganske stor svakhet, vil jeg påstå. Og hvis du da foreldre i tillegg, altså nå går jeg så raskt jeg kan her, ja, ja, ja. Nå ser vi bare på et bruddstykke av det du kan egentlig sette opp. Du kan jo også da gå inn her på skjermtid og definere, ikke sant, hvor lenge skal du få lov til å holde på, hvor tidlig eller hvor sent på kvelden før du legger deg skal du få lov til å holde på, og så videre og så videre. Du kan skru av hvorvidt folk har lov til å kommentere, og hvorvidt du har lov til å kommentere på andre. Og så har du her nede noe som heter foreldrekontroll. Så uavhengig da om du har en iPhone eller en Android og så videre, så kan jeg da si at nå jeg da en forelder her. Klikker på neste, så får jeg på en QR-kode som jeg da kan samkjøre telefonen til mine barn, og så kan jeg da liksom begynne å få litt mer kontroll og oversikt over hva det er de da ser, hvor lenge de holder på, og så videre. Og hvis jeg da i tillegg blir eksponert for innhold som jeg da ikke liker, så kan jeg her nede på del skrive her, ikke interessert på dette hjertet. Det er vanskelig for alle å gjøre. For hvis du ser noe du synes er litt skummelt, så blir vi automatisk tiltrukket av det. Og TikTok, i motsetning da til Facebook og diverse andre, ser jo mest av alt på hva er det du blir eksponert for, ikke hvem du følger. Du kan være på TikTok uten å følge en eneste person, og aldri gå tom for innhold. Ser du da på, for eksempel en viss periode da, på en hund, så skjønner den at du liker hunder, den ser kanskje på ansiktsuttrykket ditt, stemmen din, etc., begynner å mate deg med hunder, plutselig får du kanskje da videoer av mishandling av hunder, og så er vi i gang down the rabbit hole, for å si det på engelsk. Ok, vi får se hvordan utviklingene blir. Nå avventer med det mer informasjon da, så får vi se om det blir noe forbud eller hva det blir. Tviler vi litt på det? Det tviler jeg også på. Ja. Men støttes fullt ut alle disse sikkerhetsinstillingene du gikk gjennom nå? Ja. Det er jo, altså, jeg tror jo det blir et forbud blant statsansatte, det tror jeg. Okay. Og når statsansatte da ikke kan bruke det, for det er en nasjonal sikkerhetsissue, så synes jeg det er rart at vi kan tillate 10-åringer å bruke det. Nettopp. Vi stopper det. Tusen takk for at dere kom. Nå er det nyheter, og så ses vi straks.